Eventyret De tre kongsdøtrene I berget det blå handler om prinsessene som kommer seg innomhus til de blir 15 år, ellers blir de bortført av en snømyr. Men en vakker sommerdag overtalte de slottsvakten til å slippe dem ut. Det endte I et langt og dramatisk eventyr. Vrien og vrang I ord at ingen kunne stoppe munnen på henne. Kongen lovte at den som kunne det skulle få henne og halve kongeriket attpå. Per og Pål prøvde seg også. De sitter der til høyre, men greide de ikke og ble sviverket på begge ørene. Men Askeladden hadde samlet på så mangt og meget han fant på veien, og brukte det til å sette fast prinsessen. Til land som til vann så I lufta med. Til den som kunne bygge det, lovte han ut kongsdatteren og halve kongeriket. Askeladden ville også prøve seg, men det var bare han som fikk hjelp av den gamle skogskallen til å bygge skipet. Det fordi han var så godhjertet og ga ham hele nisten sin. På veien tok han med seg tre underlige skapninger. Da de hadde seilt en stund, landet de på tunet ved kongsgården. Her skipet, så nå prinsessen min, sa Askeladden. Kongen ville ikke gi bort datteren til en slik fant. Og satte Askeladden på en rekke prøver. Men de gode hjelperne, de hjalp Askeladden å vinne prinsessen og det halve riket på hvite. En hjemmemus og en fjellmus kunne ikke bli enige om hvem som hadde det best hjemme, så lovet de å komme til hverandre I julen. Hjemmemusa takket for det lille hun fikk av fjellmusa, men hun syntes det var stusselige greier. Hjemmehuset hadde satt frem alt av godt å spise, og det var ølfrukke nok I spillfaten. Fjellhuset åt og drakk, og ble både full og noen. Det vekket katten, og det var nærmere å gå av. Det var en mann som hadde en kjæring som var så innmari tverr og vrang. Da de var på broen og så hvordan åkeren sto, sa mannen. I morgen får vi til å skjære bordet. Ja, I morgen kan vi ta avgrip. Wow.
eventyret Askeland.